Jesus fortalte hele folket som sto rundt ham om hvordan mennesker ofte går bort ifra Gud, sin skaper. Og han hadde lyst til å vise dem at de alltid kunne komme tilbake igjen. Det var en far som hadde to sønner. Den ene sa, «Pappa, jeg er takknemlig for at du har gitt meg livet. Men nå trenger jeg deg ikke lenger. Kan jeg få arven min nå, i stedet for når du dør? Jeg har lyst til å reise ifra dere.» Faren prøvde å overtale han til å bli, men det var ingenting som hjalp. Han ga derfor sønnen arven, og sønnen reiste sin vei til et land langt borte. Her sløste han bort formuen sin i et vilt liv, med festing, gambling og masse annet. Når han hadde brukt opp alle pengene, så var det ikke noen som ville være med han eller hjelpe han. Han måtte derfor ta seg den verste jobben, nemlig å passe griser og spise det som de spiste. Og griser, det var det mest skittneste og ureine israelittene kunne tenke seg. Etter en stund, mens han sitter der i grisebingen, så kommer han til seg selv og tenker, hadde jeg det ikke mye bedre hos far? Hvorfor valgte jeg han vekk? Hos han får arbeiderne mat, mens jeg må sitte her og sulte. Jeg vil reise tilbake igjen til han og si, far, jeg har syndet mot himmel og mot deg. Jeg fortjener ikke lenger å være sønnen din, men la meg få være en av arbeiderne dine. Han dro derfor hjemover, og mens han enda var langt borte, så får faren se han og blir inderlig glad. Han løper sønnen i møte, kaster seg om halsen på han og kysser han. Og sønnen sier, far, jeg har syndet mot himmel og mot deg. Jeg fortjener ikke lenger å være sønnen din. Men faren sa til arbeiderne sine, skynd dere, finn fram de fineste klærne og ta dem på han, og gi han ringen som viser at han er min sønn. Så skal vi spise og feire. For denne sønnen var død og er blitt levende. Han var kommet bort, og han er funnet igjen. Og så begynte festen og gleden. Og sånn, sier Jesus, har Gud stor glede av at vi kommer tilbake igjen til han, selv om vi har valgt ham bort. Han søker alltid etter de bortkomne, og vi kan alltid komme tilbake.